Hei, mitt navn er Jon Tone, jeg representerer Kvalitetslosen. Vi leverer internkontrollsystem, styringssystem til kommuner og bedrifter over hele Norge. Nå jobber vi også med prosessforbedring. Det betyr vi optimaliserer og effektiviserer arbeidsprosesser og tjenesteproduksjon. Vi har derfor utviklet en elektronisk lintavle, så jeg tenkte jeg skulle vise deg. Den er nettbasert, det betyr du får tilgang via internett. Du har din egen base og din eget verktøy, og du får tilgang hvor det måtte være, når det måtte være. Da tenkte jeg skulle vise deg hvordan vi bruker en elektronisk lintavle. Enkelt så kan du bygge deg en ny prosess ved å trykke på den plussen i venstre hjørne. Her kan vi kjøre raskt på en test. Den kan du kjøre på flere nivåer. Gule lapper blir mest brukt på idédugnad. Vi har lin, og vi har lin på 2 nivå. Nå velger jeg å kjøre dette som en lintavle. På bakgrunn i tavla så kan du bruke ingen bakgrunn. Da får du den klassiske skoletavlen. Du kan ta 5S, Kano, hvit bakgrunn eller A3. Her kan jeg legge til flere bakgrunner hvis den ønsker det. Nå velger jeg ingen bakgrunn. Prosessleder blir satt opp. Hvem er prosessleder her? Det blir Jon. Her blir deltakerne lagt til, og her blir mål for prosessen definert. Da er jeg klar til å starte lintavla, og jeg trykker på opprett. Da starter tavlen i senteret her, og på høyre siden så har jeg de klassiske og vanlige lappene som bruker i en linprosess. Det er selve prosessen på grønn lapp, det er aktivitet på en gul lapp, det er avvik på røde lapper, og det er tidstyver, og det er forslag til tiltak på blå lapper. Veldig enkelt å kjøre. En kan sitte rundt et bord, en kan sitte i ulike destinasjoner, en kan bruke en iPad og PC, og en kan trykke på plussen for å starte en ny lapp. Da kommer lappen i senter av tavla, og jeg kan skrive med tastatur eller med penn. Fester lappen med binder, og jeg kan flytte den rundt på tavla og plassere den der den hører til. Slik kan jeg bygge en prosess. Trykke pluss, skrive hva det gjelder, og feste med tegnestift til tavlen. Nå skal jeg vise deg hvordan en større prosess ser ut. Da går jeg tilbake til prosesstavlene mine. Jeg starter opp en prosess som jeg har jobbet med tidligere, og jeg kan hente den opp ved å starte og reprosessere selve prosessen. Det betyr jeg kan optimalisere den. Så jeg kan lagre en tavle, jeg kan hente tavla opp igjen og fortsette. Det som skjer her er at jeg kan fortsatt skrive lapper, jeg kan drive med redesign direkte i tavla, og alt følger med. Så ligger det en god del verktøy knyttet til dette, som jeg også kan bruke. Tavlene kan inneholde mange lapper, og det kan være interessant å se på utgangspunktet. Da har jeg på høyresiden her en del valg. Jeg kan velge å slå av lapper i tavlen for å se på utgangspunktet, og gå tilbake og kjøre recap. Dette var avvik eller utfordringer, dette var tidstyver, og dette var tiltakene vi ønsker å ha. Jeg kan også velge å ta dette videre. På høyresiden så har jeg en verktøyrekke der jeg kan lage en fullstendig rapport til Lean-prosessen som prosessleder og legge mine egne kommentarer til. Dette vil henge ved tavla hele tiden, og jeg kan lett hente det opp igjen senere. Jeg kan også se ulike bilder av tavla, jeg kan filme tavla, og jeg kan kjøre en recap slik. Her tar jeg enkelt bilde av tavla, det var det, og da kan jeg sende den på e-post eller internt. Så er de blå lappene skal jo takes over til en handlingsplan. Da trykker jeg på knappen for handlingsplan, og jeg får de direkte over i dette formatet. Her kommer alle forslag til tiltakene, og her kommer da kommentarer som jeg kan legge på. Her kommer hvem som skal utføre kan jeg legge på, og når det skal utføres. Her ligger også et felt for å evaluere etter at det er utført, for å se på effekten ut av tiltaket. Jeg kan også prioritere dette ved å si at de ulike lappene her, eller blå lappene, kan jeg sette på ulike tidspunkt. Da kan jeg trykke på der og få valget på å hoppe over aktiviteten, eller 30 dager, quick hits, eller nye prosjekter.
Sånn kan jeg trekke det videre i en prioriteringsmatrise. Den ligger her og kommer opp når jeg trykker på den. Da vil jeg se på hva som havner på nye prosjekter, hva som havner på quick hits, på 30-dagers plan, og hva jeg velger å hoppe over i denne omgang. En prioriteringsmatrise kan lett skrives ut, henges på arbeidsplassen. Det kan også denne matrisen gjøre. Vi kan skrive den ut og henge den opp, og jobbe med den på tavlemøter eksempelvis. Så vi har altså effektivisert Lean-prosessen, slik at vi også kan jobbe med dette fortløpende. Mer informasjon kan du få ved å kontakte meg. Mitt navn er John Tonheim. Du finner e-posten her. Jeg har et telefonnummer der, og jeg representerer altså selskapet som heter Kvalitetslosen AS. Vil du vite mer, ta kontakt, og jeg kan kjøre en demo slik at vi går mer i dybden på bruken av en elektronisk lintavle.